De fleste av oss har opplevd at jobben vår endres. Vi får nye arbeidsoppgaver, ny teknologi og nye måter å jobbe på. Ofte fører endringer til at arbeidshverdagen din blir bedre, du kan være mer effektiv og levere bedre kvalitet. Men forandringer kan også gi en følelse av usikkerhet. Det kan lett oppstå rykter som skaper uro og bekymring. Ved store omstillinger kan denne usikkerheten gå ut over helse og produktivitet i flere år etter endringen. Om arbeidshverdagen din forandres, er det viktig at du opplever mest mulig forutsigbarhet. Hvis du får god informasjon, oppstår det gjerne mindre rykter og uro om hvordan endringen vil påvirke arbeidshverdagen din. Hvis du i tillegg får mulighet til å komme med innspill, så kan endringsprosessen bli enklere å håndtere. Ledere må også sette av tid og være tilgjengelig for ansatte. Virksomheter som skaper forutsigbarhet gjennom å gi god informasjon og mulighet for innflytelse, har bedre forutsetninger for å lykkes med endringene.